Åh, så koselig lampefar. Ja, jeg har kjøpt en god del ting som vi skal kose oss med. Jeg hater mat-challenger! Jeg hater å spise ekle ting! Det er det verste jeg vet om! Perfekt. Så koselig dette skal bli! Hæ? Vi skal spille Overcooked 2. Ja. Vi skal spille noen litt vanskeligere verdener. Og hvis vi ikke klarer å få full pott på hver verden, så må vi ta en mat-challenge. Ok. Vet du hva? Jeg synes faktisk det er veldig, veldig gøy å ha deg her, lampefar. Du heter jo Marius, a.k.a. Lampefar. Marius Lampefar. Ja, og du har jo en YouTube-kanal, så hvis dere har lyst til å se mer av Lampe Daddy, så vet dere hvor dere finner han på YouTube. Sorry, jeg klarer ikke å dy meg. Det er bare Lampe Daddy er alt for gøy. Du, kall meg Lampe Daddy. Sånn, er du klar? Å ja, nå begynner vi. Nå begynner vi. Nå starter vi. Dette er første bane. Ok. Vent litt. Jeg er så, vi må få tre stjerner, Marius. Hvem er jeg? Og jeg er mus også. Ja, du er mus. Å nei, jeg er valrossen. Ok, greit. Jeg er valrosslampe. Hva er det vi skal lage? Nå skal vi lage, der oppe til venstre, vi skal lage potet. Potet. Ok. Du må gi meg poteten. Jeg må kutte den opp. Jeg må kutte opp poteten. Veldig, veldig bra, veldig bra. Vær så god. Der. Her, du får en til. Kutt. Ok, to poteter. Det er fint. Jeg tror du må gi meg kylling også. Fry poteten. Du må fry poteten. Nei, nå trykker jeg på masse feil. Hva er det for? Å, du må legge fra deg. Ok, ok. Her har du kylling. Her har du en potet. Ok, nå friterer jeg to ting. Nå friterer jeg to poteter. Ja, veldig bra, veldig bra. Første bestilling er kun fried potatoes. Ok, så når du er ferdig der, så må du legge på et fat, og så må du levere i luka. Å, herregud, jeg er så stressa. Marius! Nei! Det er ganske litt å gjøre her borte. Jeg har her. Ok, må jeg fritere? Jeg må legge fra meg den også, ja. Ja, du må legge fra den. Må jeg fritere disse også? Ja, ja, ja. Du vil ikke ha råkylling. Nei, selvfølgelig ikke. Okay, så. Kast den! Kast fatet! Få bort! Frysen! Hva gjør du med frysen? Lever i luka! Å, jeg vil bare ha frys! Jeg tror, ja, der! Åh, vi fikk, hvordan fikk vi tips for det der? Oi, oi, oi! Ok, da har du kylling, og den vil ha potet også. Så da må du ta fatet og legge kyllingen på fatet. Åh, du brente kyllingen, tror jeg. Nei, det går bra, det går bra. Ok, veldig bra. Nå tar du dem to og legger lag. Der. Sånn, ja! Nå har du et fat med både fries og kylling. Og da leverer du fries og kylling. Jeg hater dette! Og vi har levert én rett, og vi har 20 sekunder igjen. Men jeg tar jo ikke for feil til dette! Jeg har levert én ting! Det er 1 sekund igjen. Ja, ok. Hvordan vil du si at dette gikk? Nei, han er jo leise, han løkkongen. Så vi kan jo tro at det ikke gikk så bra. Vi fikk ingen stjerne, Tony! Hæ? Ok, vi kan ha startet litt for vanskelig. Du har overvurdert oss. Jeg har overvurdert samarbeidet vårt, men vi må få en straff. Ja, vi må få en straff. Men vi tar straffen sammen da. Det synes jeg er veldig fint egentlig med denne videoen. Hei, Andreas. Hei, Andreas. Han er ikke nødt. Vi skal ta to shots med ingefær. Det er jo ikke så ille da. Er det ikke det? Da liker du det. Nei, jeg hater det. Skål! Ja? Det er jo ikke godt. Skål! Ah, det var faktisk verre enn jeg trodde. Det var støtt! For... Ok, vi kan egentlig bare fortsette. Vi fortsetter. Men vi klarer at vi skylder banen, så samarbeidet må bli litt okay, bedre. Ok, Tonje. Ok, jeg tror at jeg sliter med å... Jeg blir for så overvelmet. Yes, ikke bli det. Pro tip. Ikke bli overvelmet. Ikke bli overvelmet. Tonje, du er jo kokken. Jeg er liksom din underkokk, så jeg må kutte opp ting. Ja. Ta én ordre om gangen. Ok. Vi må uansett få 160 for å komme til neste bane. Ok, potet. Yes. Potet. Yes. Vær så god. Og over til meg. Jeg kutter den. Jeg må slutte å kaste den i havet. Du får to. Få to. Det går fint. Du skal ha potet neste rett også. Nå må du deep-fry den der poteten. Ja. Ok, nummer? Ja, du kan begynne på kyllingen. Ja. Da skal vi ha en rett som er kylling og potet. Nå er denne her ferdig. Nei, nei! Ok, det gikk bra. Så jeg må gjøre sånn, og så må jeg gjøre sånn. Yes, og så leverer du den bare. Nei, du har gjort det. Nei. Du er flink. Bare potet? Nei, bare kylling nå. Åja, den er også ferdig. På fat og lever i luka, så blir den fin. Hæ? Sånn? Tada! Kan jeg levere den her også? Ja, vi har en potet på neste linje. Ja, ja, du kan levere poteten, men da blir det en når han kunne sur, for den bestilte senere, så får han først. Vi tar kyllingen først. Ja, en ting om gangen, jeg tror det er måten. La meg bare levere denne retten. Nei, men jeg blir litt stressa, jeg blir stressa! Jeg kunne aldri vært kokk, Marius! Her, potet! Jeg kan levere denne her også nå. Yes, veldig bra, veldig bra. Og nå er det kylling. Nå er det kylling. Jeg føler jeg har veldig mye mindre å gjøre enn du har. Kylling! Ok, få det på. Men jeg klarer ikke å slippe av. Jeg klarer ikke å let go of... Fat. Vil du ha herregud, litt? Vi klarer jo ikke det her. Her klokken går alt for fort. Klokken går alt for fort. Sånn? Ja, sånn. Ja, og så lever. Der. Ding! Ja. Vi har 212. Nei, jeg vet ikke. Okay, da prøver vi en... Nei, vi klarer den til. Vi klarer denne. Ok, prøv. Og du hadde en klar! Ja! Jeg hadde en klar, vet du. Vi må aldri tenke at vi har fått dårlig tid. Nei, nei, vi må ikke se på klokka. Men 272. Det er... Kjempebra! Vi
komme oss videre. Men jeg tror vi må ta en mat-challenge likevel, fordi jeg satte regelen så sterk som at vi må ha full pott for å ikke ta mat. Å, fy søren. Ta-da! Jeg trekk denne gang. Unnskyld meg, jeg skal ikke ha den ingefær-shot igjen. Spis 5 isbiter. Det er ikke sure. Da kommer du å kjøle det ingefær-right? Men 5 isbiter? Ja. Det er jo på en måte, de er jo knust. Da må vi ta... Hvordan takler du is i munnen? Elendig! Jeg får hjernefrys med den eneste gang. Okay. Er du klar? Skål! Skål! Det kan bare ta drit lang tid. Bare halve gang. Speed up! Men nå må vi klare det. Okay, nå er det litt av hvert, så nå må vi samarbeide litt. Hva vi skal ha? Vi skal ha jeg kan ta pasta. Jeg koker pasta. Okay, du koker pasta. Da tar jeg kjøtt. Okay, jeg har satt en pasta på kok, og jeg har satt 2 pasta på kok. Okay, her er det en klar, en pasta klar. Veldig bra, veldig bra. Da har vi... Nei, kjøtt må jo stekes, Marius. Det her var mye chillere enn andre bare. Å, herregud. Ja. Skal jeg gjøre klar litt fisk imens? Ja, det kommer fisk. Nei, ikke så faen. Å, nei! Da må vi bare vente. Da. Burde være effektiv imens. Okay, ja, jeg kutter opp litt imens. Ja, du kutter opp fisken. Sånn, har du bare fisk? Nå tok jeg ned fisk. Sånn. Trenger vi pasta? Pasta! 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 Pasta. Jeg tar en ny pasta. Jeg koker pasta. Ja, jeg leverer disse to. Okay, bra. Nå er denne ferdig. Okay, har den en tallerk? Ja, der nede. Den er rett under. Men den er ikke ferdig. Nei, nå brenner vi pastaen! Ikke brenn pastaen. Den er ikke ferdig. Veldig bra, veldig bra. Vi har pasta her. Vi har god tid. Det går bra. Det er ikke god tid. Kunden er veldig sur. Jeg leverer. Kunden er sur. Nei, kunden er bla, bla, bla. Kunden er så bla at... Ok, her er det fisk og reka. Ok, veldig bra. Fisk og reka. Og der er måse! Måse? Jeg visste vi kom til å få et problem. Måse? Det heter måse, faktisk. Måse? Måse, kom an. Hva er en måse? Måke, det gjør du på vinteren når du må få bort snø, ok? Herregud, dette der er du bare for å plage meg. Dette er provoserende oppførsel. Jeg kutter opp litt kjøtt, og vet du hva? Jeg trenger faktisk litt tid å tenke på dette. En ting om gangen. Jeg steker fisk. Ja, men vi rekker det ikke. Vi rekker det ikke. Hæ? Vi rekker det ikke. Nei, så du på klokka. Det bringer bad luck. Ja, jeg koker pasta på rekordtid. Jeg koker pasta på rekordtid. Nei! Nei, kødder du. Fikk vi ingenting? Å, fy søren. Marius, dette er kjempevanskelig. Jeg trodde helt seriøst at vi skulle gjøre det mye bedre. Hvis det ser ut som vi spiller dårlig, så vi prøver faktisk å samarbeide. Spis 10 Ritz-kjeks. Jeg digger kjeks. Vi må spise dem samtidig. Dette. Ja. Ok, jeg tar 5 om gangen. Ok, 1, 2... Nå er jeg på boksen, da. Jeg merker at ingen har testet disse straffene på forhånd. Det er veldig mye. Men Tonje, nå må vi klare det her. Jeg orker ikke. Jeg trodde vi skulle ta sånn 3 baner før vi fikk en straff. Trodde du det? Ja, trodde du virkelig det? Ja, jeg trodde det. Ok, Tonje, skjerpings. Nå. Ja. Nå er det all fiskeretten. Pasta. Jeg hakker. Ok, da pasta er et verd. Jeg koker. Hakker. Oh my god. Jeg hakker igjen. Kroppen min kommer til å reagere på det her. Ja, det går bra. Oh. Ok, pasta. Jeg har koket 2 pasta. Pasta er my stuff. Ok, da har jeg kokt fisk her til deg. Veldig bra, veldig bra. Jeg har 2 pasta retter klar. Jeg leverer ikke, rakk ikke. Da kommer jeg tilbake. Du har en ferdig rett der. Ja. Den kan du... Jeg koker litt kjøtt. Ok, da går jeg og leverer ferdig retten. Da er jeg snart ferdig med rett nummer 2 i dag. Veldig, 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 veldig bra. Nå leverer jeg! Woohoo! Ok, vi har levert 2 retter. Det er allerede bedre enn sist, tror jeg. Ok, kan du ta... Deg? Ja, du kan kaste! Kan du se deg for... Nei! Pastaen! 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 Hvor er jeg? Pastaen der oppe! Der oppe! Pastaen der oppe! Ta den av krydda! Ta den av krydda! Ja! Jeg skal ikke kaste noe kjøtt igjen. Nei, du må ikke... Du kaster deg selv, da. Ja, jeg kaster meg selv. Jeg har pastaen. Å nei, oppvask! Hvor spiller man spill? Hvor man gjør ting man ikke liker å gjøre i virkeligheten. Sånn. Ja, du, vi hater jo ta oppvasken begge to. Løp, løp, løp! Jeg prøver å hekke meg gjennom veggen der. Glitche meg gjennom veggen der. Pasta, kom av. Å, kom an, pasta. Det går fort hvis du bare ikke ser på ting som koker. Sånn, jeg ser andre vei. Men! Ja! Vi klarte bad! Det er så søt løkkongene. Vi får straff hver runde. Ja, vi kommer til å få straff. Challenge?
Ta en teskje med kanel. Det har aldri gjort. Er det ille? Det er tørt. Ja. Det er tørrere enn Ritz kjeks. Ok, er du klar? Bring it. Men vi må ha bøtter. Hvorfor må vi ha bøtter, Tony? Fordi det kommer til å være kanel overalt. Du må ta mer. Da tar vi straffen. Åh, det er god. Det er jo ondt! Det er jo ondt i toa! Men Tonje, nå må vi tilbake i restauranten Lampe. Men vi hadde det så koselig! Vi er ikke på jobb på restauranten vår, for vi hadde det koselig. Ok. Kaste og levere, og bare ett kuttebrett. Og du har også ett kuttebrett. Hæ? Men hva skal jeg gjøre her? Nå skal vi ha... Nå har jeg fått sopp og pasta. Så du skal få til å steke kuttekjøttet. Og steg i pasta. Okay. For jeg kommer ikke over. Du tar og kutter kjøttet. Velve, du har to retter til meg. Kom an. Jeg har to retter. Kast dem over. Du kan ikke kaste! Du må legge på bordet der! Du brenner pasta! Nei! Du må ha brannslukning på bordet. Brannslukning! Der. Herregud, det har jeg aldri sett. Det har ikke skjedd før. Nei! Det brann! Jeg føler ikke jeg gjør noe som helst. Tony, vi kan ikke være her. Nå putter vi på retten. Begge rettene. På bordet. Sånn. På bordet. Sånn. Vi rekte. Okay. Og så okay. Sånn. Og så må jeg må kaste dette i båset, og så må jeg kaste den der, og så må jeg gjøre sånn, og så må jeg kutte. Kutt. Nei, men nei, den må steikes også! Den må steikes! Klarer meg en til? Nei? Jeg tror ikke det, for jeg kan ikke kaste. Og jeg har ikke mer tallerkener. Vi kan ikke ta en til mat-challenge. Vi har nettopp tatt kanelen. Tygg gjennom en hel pakke med tyggis. Det kan ikke være så veldig dårlig. Gimme. Det er denne her tyggen også! Den er jo så stor. Må vi ta hele? Og det koser. Da er det fem store tyggiser. Let's go. Ok. Den var god. Det er vondt i kjeven. Kan du spise den ut? Jeg svelter. Er du helt syk i hodet ditt? Marius, vet du ikke dette betyr? Den kom ut igjen også! Svelger du tyggier? Ja. Nei. Obviously jo, men det er ikke vanlig. Oh my god, jeg dør. Vi må få det til nå. Men ok. Du må, jeg tror det er fordelen om du bare kaster ting over til meg. Alt som jeg trenger, på en måte. Ja, og så må du bare legge på bordet med en gang det er ferdig. Ja. Kjøtt? Nei, gi meg to pasta. Ok, jeg gir deg to pasta, så tar jeg og kutter kjøtt. Men jeg kan kutte kjøtt mens pastaen koger. Ok, du skal få lov til å kutte sopp. Ok, en pasta er ferdig, og to pasta er klar. Det kan være klar å få to retter til deg nå. Veldig bra. Få det på. Da skal du få den! Kom igjen! Kjøpte! Du kan levere to! Ja! Yes! Nei! Nå brenner det igjen! Nei, oppvasken! Jeg har glemt oppvasken! Du må ta oppvasken! Jeg var den verste banen. Ok, nå har jeg masse klart. Nå får jeg ikke gjort en dritt. Hvordan føles det? Nå vet du hvordan det føles. Kom igjen! Nei, jeg fikk det akkurat ikke til! Nei! Vi rekker det. 7, 6, vi rekker det. Hvorfor bruker jeg så sykt lang tid? Tonje, du må dashe. It's the thing. Hva betyr dashe? Jeg trodde ikke vi klarte det! Vi klarte det! Yes! Yay! Men jeg må få straff. Ja, da. Spis en hel agurk. Herregud. Det var ikke så verdt. Nei, det var godt. Har vi plass til flere bakkjønnser? La oss spille. Skal vi prøve å klare ice-hjerna? For første forsøk? Ja. Jeg begynner å koke ris, jeg. Nei, jeg må kaste ting til deg. Jeg har ikke ris. Ja, men du må kaste risen her. Jeg kan gå. Vi kan møte hverandre. Pass på risen, du. Så kan jeg ta meg av kuttingen. Jeg tar meg av kuttingen! Ok, jeg kaster over til deg. Jeg tror jeg kan kaste. Ja, men drit i. Ja, ok, bra. Veldig bra. Drit i. Nå har vi to. Ok, men ris. Jeg setter ris på kog. Hvor er oppvaskestasjonen? Jeg datt ut den! Jeg setter ris på kog. Nå er det en tallerken med lefse og ris, klart. Dritbra, for da har vi kjøtt snart. Da skal jeg kutte mer kjøtt. Ok, bra. Vi får endelig gjort noe. Det var bra bane. Jeg likte det bane. Det er bedre. Jeg setter ris på kog. Tallerken. Og lefse. Du må koke ditt kjøtt. Jeg tatt ut for meg. Marius! Jo, det er bra, men
Oh my god, det er kødd. Marius, fokuser på kjøttet. Fokuser på kjøttet. Fokuser på kjøttet. Tom, jeg fikk det. Jeg tok feil. Nei! Oh my god. Kom igjen. Kjøpt deg. Nei! Løfsa, vent litt. Ikke rør den. Jeg bør ikke ha kjøtt. Nei, det skal ikke ha kjøtt! Jo. Nei, det skal ikke ha sopp og kjøtt! Nei, sopp og kjøtt? Ja! Lever den, det er sikkert kjempegodt. Åh, man, den er feil! Men det gikk fint, Tommy. Det gikk ikke fint. Du. Men klarte du? Åja! Jeg trodde ikke klart. Men klarte det! Men vi må få straff. Ok, men vet du hva? Jeg tar en straff hvis det betyr at vi går til videre til neste bane i alle fall. Ja. For denne luta leie å ta straff og så blir det samme plass. Vi skal spise 10 marshmallows. Stappe det i munnen og spise det. Vi skal ikke spise 10 marshmallows. Det er ikke like mye som en hel agurk. Det er verre enn en hel agurk. Du kan kjøle det ned med agurk. Kalle bøtta. Nei, tror du det er bøtta? Ja. Jeg kommer til å ha de rareste bæsjene enda. Jeg ser ikke noe lyst. 1, 2. Jeg hater dette. Nei. Jeg er klar for å se på andre. Jeg orker ikke mer. Kom igjen, Tanja. Det er 2. Det var 5. Ok. Det blir for mye for meg. Ok, Tanja. Dette er den siste banen vi kan ta i dag. Ja. Den må vi klare. Vi kommer ikke til å klare det. Jo, Tanja, vi klarer det. Vi må konsentrere oss! Og her blir vi dette ned, altså. Vi må fokusere på ikke dette. Sett ris på kok. Jeg datt! Ok. Jeg setter ris på kok. Har du 2 ferdige riser? Jeg setter ris på kok. Nei, ris er for... Nei! Pass på riket! Risen! Ok, her er det tallert. Nei! Du er i livet. Hvorfor gjør jeg ingenting? Hvorfor er det stekepann så treg? Skal vi fullføre hver vår rett, så klarer vi det kanskje akkurat. Nei! Har vi mer tallerker? Nei! Herregud. Veldig bra. Vi trenger kylling. Vi klarte det akkurat. Vi kjører ikke kylling. Jeg prøver det. Ferdig. Ja! Wow, det er bra! For jeg tror vi skulle miste... To stjerner! Det er det beste vi gjør! Herregud! Avslutning, Talje! Det er dritbra! Kan man da si at vi blir bedre å samarbeide? Ja. Utvikling! Nå har vi bedre å samarbeide, og vi har bedre kjent med hverandre. Men vi må få en straff til. Spis en halv liter smoothie med kun banan. Fy søren. Nei. Ok, da. Smoothie-tid. Det høres ikke så ille ut, men jeg føler på at det er så syk kvalmende, hvis du skjønner. Ja. Fy søren. Våt banan. Sånn er litt det der som skjer i magen vår nå. Det der er nok. Det er nok. Greit. Ok, skål. Skål. Det er ikke så ille. Nei, det er ikke så ille. Det er bare mye banan. Det føles som noen på en måte har tygget banan og spyttet det opp igjen. Kan du ikke si det? Det er nøyaktig det er svagt. Jeg klarer ikke å tenke på noe annet. Er du ferdig? Mye verre. Til tross for at vi sugde i Overcooked 2, ja, det gjorde vi. Så har vi fått noe godt ut av det, og det er et fint vennskap. Det er det. Uansett, følg Lampefar på YouTube. Lik denne videoen hvis du vil at vi skal spille Overcooked IRL. Ja. Sure. Ja. Ok. Ha det.